Ohoi, det ser ut som en ganske hard landing. Det er best du stikker og ser hvordan det ligger an med Tessa Skylander. Jeg må undersøke boken vi fikk fra Formelbøllebiblioteket for å få en pekepinn på hvor Pomfrey befinner seg. Den knirkende fjærmadrassen din kunne trengt noen flytime med gode gamle kaptein Flynn. Det går bra med meg, folkens. Jeg var litt forslått. Og det var ikke Whiskers feil, Flynn. Himmelrommet blir farligere for hvert minutt som går. Vi måtte evakuere Skoglia for å komme oss bort fra Sky Eater. De er trygge nå, så jeg bestemte meg for å komme hit og hjelpe til. Vi trenger all den hjelpen vi kan få. Kom igjen, vi må gjøre deg klar. La meg. Du skjønner, Tessa, at alt begynte med en enchilada. Dette kan ta en stund, Skylander. Kanskje du burde gå og fortelle Mr. Eon at det går bra med Tessa? Jeg vet ikke hva dette har med Sky Eater å gjøre, Flynn. Hvis du kan forstå hvorfor den spiser himmelen, så kan du begynne å... Haha! Vær hilset, portalmester. Du har kommet langt mens du har vært her i Skylands, men det er mye mer å lære. Her får du tilgang til alt som har med portalmesterteknikk å gjøre. Her kan du sjekke og endre portalmesterkreftene dine. Fortsett med å gjøre tappre og heltemodige ting, så kommer du snart på høyeste nivå. Et stort eventyr venter på deg, portalmester. Her kan du se portalmesterfremdrift. Se her! Dette er portalmesteremblemene dine. Du får disse ved å fullføre heltemodige handlinger. Fortsett med å gjøre tappre og heltemodige ting, så kommer du snart på høyeste nivå. Et stort eventyr venter på deg, portalmester. Mester Eon, jeg fant ham! Jeg fant Lefusbottom! Ifølge et avsnitt i denne siste boken planla han å trekke seg tilbake til Kleggeenga og jobbe for seg selv. Bra jobba, Hugo. Snakk med Flynn når du er klar til å dra. Kleggeenga? Der er det ganske vilt. Det kommer til å bli vanskelig å finne han markefyren. Det er best jeg blir med da. Altså, hvis du har lyst til å tilbringe litt kvalitetstid med meg, så trenger du ikke å komme med unnskyldninger, Tessa. Jeg skjønner greia. Du er så morsom, Flynn. La meg bare få tak i Whiskers, så er vi klare. Å nei, ikke Whiskers!
Ok, Skylander. Er du klar til å stikke og finne Pompis kranglestjert? Tid å stå opp! Frisk og rask! Du ser glittrende ut i dag! Hvem er det hun snakker til? Jeg snakker bare til samlingen min. De blir så ensomme når de er stilt ut uten at noen ser på dem. Vent, her er det gjester! Se, jeg har middagstallerkene til Naribam på, Foti Arkes og to forheksede Malifor Himmelsteiner. Spoiler alert, ikke rør, en nesten helt ny original robotoball, Blindbeards venstre øye. Faktisk, så ser vi etter noen. Bokormen Pomfrey? Åh, han er supersjelden og supervanskelig å få tak i. Stifteren av krigebibliotekaren i det evige arkivet. Det finnes bare en i hele universet og alle andre steder. Men det stemmer, jeg har nettopp fått tak i en. Jeg har ham utstilt. Superfett! Kan vi låne han? Den supersjeldne fyren som er supervanskelig å få tak i. Dette er en klimaregulert ultraperfekt reproduksjon av habitatet hans i det evige arkivet i skala 1-1. Ikke noen selv kan merke forskjellen. Og så vil dere ha meg til å låne ham ut. Er det helt crazy bananas? Konfetti og cupcakes. Er det der en ekte Skylander? Kanskje? Er du ild, vann, luft, jord, liv, vane, teknologi, magi, lys, mørke, legendary, giant, softforce, trapped in, hva? Eller er du en elite? Jeg skal si dere hvordan vi gjør det. Hvis dere greier å komme dere bort til monter og befri ham før jeg stopper dere, er Pomfrey deres. Men hvis ikke dere greier det, så får jeg Skylanderen! Avtale! Flynn, er du sikker på at dette er en god idé? Det er en liten jente i lappet til kappet. Klar, ferdig! Hvor vanskelig kan det være? Gå! Oi, sånn! Glemte jeg å nevne denne biten? Ja, ja, en avtale er en avtale. Det som er viktig å huske på nå er at dette er ingen sin skyld. Som lovet av den store larven fra Bøttedalen har den legendariske helten kommet fra den store verden for å prøve seg på utfordringen til den kolossale Troubletaker. Ære være den legendariske helten! Nummer 235! Vent, sier du at 234 andre helter har prøvd denne utfordringen og mislyktes? Ja da, ganske fælt. Men ikke vær lei deg. De fikk jo æren av å bli samlet. Få tak i alle sammen! Få tak i alle sammen! Hei, sånne insektskarer. En av dere som har lyst til å hjelpe meg ned herfra, eller? Jumper, Cootie Trap, Hvordan går det der nede? Beklager, ta med ro. Det er bare et lite brannsår. Det er ikke noe problem med oss. Ja, kanskje det der ikke hadde skjedd hvis du hadde stått stille. Du må ha et landkjøretøy for å komme inn i denne zonen. Konfetti og cupcakes! Kommer du med et fremkomstminne? Det er så blankt og fint! Kaker og godis, tyggis og gull skulle blitt hjemme nær for nå tør! Lyst til å se insektsamlingen min? Forsiktig, noen av dem er giftige! Thank you.
til. Virkelig disse jaktvariantene til nye høyder, Skylander! Jeg skal prøve å begrense skadeomfanget til et kosmetisk nivå, hovedsakelig! Jeg skulle gjerne tatt deg i hånden, men jeg er redd vi er ferdig med å drukne. Sted. Bra, jeg har samlet alle disse himmelsteinene. Du burde spille et slag turbohimmelstein med meg. Har du lyst? Ok, det er greit. Jeg mener, jeg har ikke noen familie eller noe. Men hvis du ikke vil spille himmelsteiner, er det helt greit. Thank you.
min tur. Smerteglass. Infiltrator. Din tur. Dampsprut. Pigsticker. Overdrive klar. Bruiser-cruiser. Overdrive klar. Meteorologist. Din tur. Løtelofter. Bombebølle. Din tur. Hammerhead. Din tur. Seier. Jeg gleder meg skikkelig til å fortelle alle at jeg tapte for en ekte Skylander! Jeg er så heldig! Se på dette! En sjelden snutebille! Toxic Tushy! Ja.
Og fremkomstmidler av jordelementet er sterkere i denne zonen. Skikkelig møkket av å gå gjennom den søla. Dere må være rene og pene når dere skal stilles ut. På tide med et bad! Skylander av ildelementet er sterkere i denne zonen. Legendenes helt. Det virker som om den store oversvømmelsen er her. Hun har vekket den gylne og evige tyfonkrana. Så da blir vi vel ikke samlet, antar jeg. Litt døvt. Du må finne en måte å ødelegge kranene på. Fort da, før hele landsbyen blir skylt bort. Bare gå videre. Jeg blir i denne bobla. Det er det nye favorittstedet mitt.
kåringstid! Supercharge. Fremgangsmidler av luftelementet er sterkere i denne zonen. Hei! Det der er en spesialutgave av Fawcett! Du ødelegger hele settet! Tyfonkrana er forvist, og himmelen er nok en gang skyfri. Et ekte mirakel. Tomorrow!
sine! Skylanderen er på vei. Den endelige utfordringen. Den store Pomfrey venter på å bli reddet. Men kan du redde ham? Alt tyder på at svaret er et høyt og rungende nei. Mange har prøvd seg. Ingen har overlevd. Så oddsen er ikke særlig gode for deg, jeg er redd. Ingen grunn til bekymring, Skylander. Når du blir tilintetgjort, setter vi opp en statue til ære for deg. Hvordan staver man, Skylander? Du må ha et landkjøretøy for å komme inn i denne zonen. Sterkere i denne zonen.
greit? Hvis ikke jeg kan ha deg, skal ingen andre ha deg heller! Ikke ta min kjæreste skatt! Oi! Uovervinnelighet! Ja da! Har du sett på maken? Ja, ja, en avtale er en avtale. Du vant Pomfrey på ærlig vis, Skylander. Bare ta godt vare på ham, og ikke vær lei deg, Pomfrey. Det nye habitatet ditt er klart til bruk når de er ferdige med å knuse mørket. Det er fremdeles noe som ikke stemmer. Ikke flere ryssjer nå, jeg mener det! Sjef, det der er antrekk nummer 400 du har prøvd. Kibble oss, jeg! Hvis jeg skal herske i Skylands som den ypperste overherren universet har sett, må jeg se sånn ut også! Ok. Kaos! Hei, hei! Kan du kule litt? Vær stille med deg, undershot! Innser du at mens du er her inne og leker karneval, holder Skylanderne på å gjøre lyskjernen til et våpen? De skal ikke få anledning til å bruke den mot meg og stoppe planen om å konsumere hele himmelen i Skylands. Unnskyld meg, herr Mørke. Men hvis du spiser hele himmelen, betyr ikke det at det ikke kommer til å være noe igjen i Skylands da? Så, hva mener du? Ja, din dyst! Kom til poenget! Hvis ikke det er noe Skylands, da vil det vel ikke være noe igjen å være overlegen og superond enhersker... Over. Vent! Hva? Kaos. Har jeg noensinne ført deg bak lyset? Tja! Selvfølgelig ikke. Hvorfor nøye seg med bare Skylands, når det er så mange andre verdener som bare venter på en ene hersker? Se på meg, Glemsags! Jeg er bare så uomtvistelig kongelig! Det er perfekt! Det er det så absolutt. Vet du hva annet som hadde vært perfekt? At du hadde ødelagt lyskjernen en gang for alt. Ja, det hadde vært helt perfekt, hadde det ikke? Perfekt ondskap! Vær så snill, Lord Chaos. Hør på fornuft! Det er klart. Vet du, det kommer jo alltid til å være noen som prøver å stå mellom deg og storhet, Chaos. Du har rett! Du har alltid vært en klamp om foten, Glemsags! Og nå vet jeg hvorfor! Aldri mer! Hører du? Glemsags! Du har sparken! Takk for at du hjalp oss, Pomfrey! Det er en ære å treffe deg! Jeg har lest alle bøkene dine!
Ok, nok smir, Hugo. Han er bare forfatter, ikke kjendis. Hør her, Pompom, vi tror du har informasjonen vi mangler. Så spytt ut. Ja, selvsagt. Lyskjern som ble bygget av de gamle vismennene holder mørket på avstand. Men det jeg har funnet ut er at den aldri ble fullført. Den opprinnelige funksjonen var ikke å fungere som skjold, men som et våpen som skulle kunne forvise mørket for alltid. Hvis du skal greie å fullføre den, må du få tak i den siste biten, de gamle vismennenes øye. Det er bare på den måten du kan realisere lyskjernens fulle potensial. Whiskers, hva er problemet? Hva er det du har med deg? Slipp det! Slipp det med en gang! Go! Go! Gratulerer, du fant et troll. Flink ful. Det er ikke et hvilket som helst troll. Det er Glumshanks! Det er best du finner ut hva han gjør her, Skylander. I mellomtiden tror jeg Pomfrey må snakke med Eon. Ses om en stund! Dive Bomber. Ja, nei, jeg vet at dette ikke ser så bra ut. Det har du helt rett i, ditt epleknikketroll. Ser ut som vi har fanget en av spionene til kaos. Vet du hva vi gjør med spioner? Hvem av oss er det du spør? Ja, du, Mr. Buzz, jeg er ikke spion for kaos. Eller noe som helst for ham, egentlig. Ikke noe lenger. Han ga meg sparken. Spar suttehistorien din til noen som liker å grine, junior. Ninja-kommandosoldatene mine er på vei til å lenke deg fast og sette deg igjen på den neste svevende steinen vi kommer forbi. Vi kan ikke gjøre det mot ham, Buzz. Det ville være ondt, uvanlig og slemt. Og hva om han forteller sannheten? Takk skal du ha, frøken Max. Jeg har til og med tatt med meg denne frihetsgaven. Greit, du kan bli inntil videre, men ikke få meg til å angre, ok? Få den legendariske skatten på plass så fort som mulig. Jeg vil gjerne sjekke om det er noen feller i den. Velg en legendarisk skatt fra utstyrslisten. Trykk på knappen for å plassere den legendariske skatten. Velg en legendarisk skatt fra utstyrslisten. Strålende! Nå er den legendariske skatten plassert. Mange legendariske skatter har en hemmelig handling du kan utforske. Du kan plassere legendariske skatter hvor du vil. Sånn skal det gjøres! Du burde gå og snakke med Mester Eon og Skylander. Vi må fremdeles spore opp de gamle vismennenes øye. Thank you.
Funnet de gamle vismennenes øye. Dessverre er den for øyeblikket hos en av de digre titanene. En gigantisk skapning med voldsomme krefter. Hvis du skal få tak i øyet, må du beseire disse skapningene. Men for å beseire en titan, må du bli en titan. Den eneste måten å få titanenes kraft på er med den digre kjernen som for øyeblikket befinner seg hos en av de gamle fiendene dine, Kløkk. Han bruker den med heller lite edelt formål. Du må dra til Kløkks hemmelig hovedkvarter og ta kjernen fra ham. Snakk med Flynn når du er klar til å dra. Kløkk? Mener du kaptein Kløkk? Selveste sjefspipipen for den største fritidskjellingskjeden i hele Skylands? Dette blir det beste oppdraget noensinne. Kan vi dra med en gang? Nok en triumf! Dette er så fett! Jeg kan bare ikke tro at vi skal til hovedkvarteret til kaptein Kløkks king-size killing. Det er liksom selve knutepunktet for alt som har med killingting å gjøre. Ikke noe personlig. Jeg lurer på hva den hemmelige oppskriften hans er. Jeg vet ikke, men akkurat nå tenker jeg at det må være ren ondskap. Se her! Ja, mine lojale fjærkledde undersåtter! Tiden er inne for å rive fasaden med å levere rimelig fritert mat til massene og reise oss og ta det som er rettmessig vårt fra Skylands! I mange år har jeg brukt den digre kjernen til å bygge opp det svære kyllingimperiet mitt. Og nå skal jeg bygge opp min helt egen kylling her. Følg med! Jeg har spist ond kylling. Mitt underlige ond kylling. Vi må hjelpe Skarlanderen med å få kjernen bort fra Kløkk før han kan klekke ut den onde planen sin. Klekk ut, ikke sant? Problem! Flynn, jeg tror ikke det er en så god idé å ta med Whiskers hit. Slapp helt av, jeg er her. Ingen tar de digre klubbene hans mens jeg er til stede. Jeg er fus. Flynn! Det er nok best om vi får den knirkete madrassen inn i lufta. Jeg liker ikke helt de gutta her.
velkommen til den første dagen med trening hos kapten Clarks King Size Kylling. Bakao! Hemmeligheten bak den herlige, saftige King Size Kyllingen ligger i det proprietære og stort sett helt naturlige kyllingfôret. Jeg har også blitt bedt om å fortelle dere at det ikke er noen bivirkninger. Men når salt skal sies, har alt som kommer i kontakt med fôret en tendens til å vokse seg unaturlig digert eller å krympe til en praktisk og portabel størrelse. Det er faktisk meg som har de glødende pollengreiene på, kan forstørres eller krympes. Kom igjen, bare prøv! Lykken står den modige bi. Skylander av illelementet er sterkere i den. Supert, Jabba! Du kommer til å bli månedens ansatt på 0,niks. Wow! Spørsmål, før du prøvde å stoppe den geniale frityrstekte planen min. Heldigvis virker alle problemer som små spiker, så lenge du har hammerø. Hammerhead. Bekymre deg om bankingen i hodet ditt, Skylander. Tusen epler og kjale droner. Ah, kanskje dette ikke er riktig verktøy for jobben? Opp i nivå. Åh, så skuffende. Ja, ja. Jeg får bare kaste dere sammen med resten av søpla. Vennligst la være å bade i sausebeholderne. Ikke la meg minne dere på dette igjen. Skylander av luftelementet er sterkere i denne zonen. Magien får tiden til å endre seg. Skylanderen må velge en spesiell sti. Begge stiene vær. Mm.
meg! Disse svære hønene blokker alle veiene og ødelegger for oss. Jeg må ikke rote til det her. Nei, gutt. Hvis du kan få kaptein Kløks proprietære kyllingfôr i forsyningen, skulle det bli enkelt å krympe dem og få dem til å vokse. Finn en måte å få kyllingfôret ned i vannet på, så vi kan krympe hønene og få dem til å vokse. Hvis ikke du gjennomfører havoppdraget, kommer du ikke til å kunne endre størrelse på kyllingene. Du må ha et havkjøretøy for å komme inn i denne zonen. Klar. En fin dag for å gjøre dette. Tid. Fremkomstmidler av mørke elementer er sterkere i denne zonen. Prøv å endre størrelse på vannpumpene for å endre vannflyten, Skylander. Oi. Vanndysene ser ut som de kan skyte det opp i luften. Thank you.
Tror du virkelig at de greiene der stort sett er helt naturlige? La oss bare si det sånn at jeg ikke ville spist så mange av Kaptein Kløks snackspakker. Men det smaker så godt! Dette må være det hemmelige maskineriet som gjør kyllingen så vidunderlig. Eller kanskje det bare flyter på kassen. På tide med bang! Det hva jeg kaller et skikkelig spill. Krigsutbytte! Skikkelig smell! Hvordan du skal få det til vannet. Hvorfor prøver ikke de der krympebokse-greiene på pumpen og ser om det fungerer? Fin dag for å gjøre dette. Ok, vannet er helt mettet med Kaptein Kløks spesielle kyllingfôr. Du kan se det på den næringsrike og helt naturlige fargen. Oi! Ned til ministørrelse, så skulle problemet være løst.
opp for de kyllingtorpedoene? Tuller du? Det er det jeg kaller fast food. Ah, krigsutbytte! Det glødende kyllingbordet er overalt! Opp i nivå! Sjefen og stifteren, kaptein Kløk selv, bør du ta turen innom hyttekontoret vårt i tre. Han er som regel der. Og gjør ting. Jeg vet ikke. Takk for at du kom innom kaptein Kløks kingsize kylling. Du må ha et landkjøretøy for å komme inn i denne zonen. Hot streak. Fremkomstmidler av jordelementet er sterkere i denne zonen. Der ja! Okay.
Beklager, men vi ansetter ikke flere folk akkurat nå. Vi har allerede nått kvoten for plagsomme flinkeperrer. Jeg ruller ut den nye vårmenyen min tidlig i år, Skylander. Pass opp! De bamperne er farlige. Vær forsiktig, Skylander! Fyr med 5% rabatt. Ansatt rabatt gjelder ikke familiemedlemmer eller venner. Jumbo-bestilling av kylling på vei! Åh, du får det til å gå ut over produktiviteten her! Den porten åpner seg ikke før du får en kylling i hver av sjaktene! Kyllingene, Skylander. Saftig kylling. Ok, nå må vi finne kløkk. Oi. Ok. Ta synd, gamle venn. Men vi kaller det bare for hønsehuset. Er det noen som har sett en 5-etasjes kyllingsvik rundt bak her? Eller er det bare jeg som er sulten? Flynn, det der er ikke en kylling. Det er en hane. Åh, er de alltid så store? Krigsutbytte! Og velkommen til Captain Clucks King Size Kylling. Vi har problemer med et avbrudd i tjenesten på grunn av den greia. Det er agent 173, Captain Clucks første vellykkede superhane-soldat. Han planlegger å bruke den digre kjernen til å avle opp en hel hær av dem. Du må gjøre noe! Jeg har bare fått opplæring på pommes frites. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre! Skylander av vannelementet er sterkere i denne zonen.
Litt av en statistikk. Du har øye på dette. Der har vi den, Klags offisielle kyllinghovedkvarteret. Tenk for noen herlige, velsmakende hemmeligheter de har her. Skylander. I dag serverer vi ekstra store porsjoner med smerte! Ein klokk! Gi opp en smak av oss eget vidunderlige herlighet! I dag serverer vi dobbelt banka Skylander! Våre vennlige ansatte er her for å hjelpe deg med å møte ditt endelikt. Har du en ekstra gratis porsjon med nederlag? Thank you.
Hei, Tessa. Vi burde sikkert få denne magiske kjernen tilbake til akademiet kjapt. Du tror kanskje du har vunnet Skylander, men du har ikke sett det siste til den mektige Kluck. Bare vent. Jeg skal komme tilbake med en plan som enda mer nedrig og velsmakende enn denne. Bare vent. Dere kommer alle til å se hva Kluck... Hva? Ja vel? Som jeg hadde ventet. Denne greia er ødelagt! Men jeg vet hva vi kan gjøre med denne digre kjernen. Kan kanskje være lurt å ta et skritt eller to tilbake. Vent, Max, ikke! Suksess! Jeg føler meg... smøraktig. Minn meg på at vi må ta oss en prat om sikkerheten på arbeidsplassen. Ok, Skylander. Den digre kjernen er poppet, perkolert og lettsalta. Nå skulle du ikke ha noe problem med å ta deg titanene. Jeg skal laste den opp og fly til Tessa for deg. Hva om du stikker og sjekker hva Glumshanks og Hugo holder på med borte ved Ønskebrønnen? Jeg hørte rykter om at de har en presang til deg.